Velkommen til Epic City Builder 2. Det handler rett og slett om å bygge by, som dere sikkert forstår. Ja, jeg tenkte bare å begynne med det her før jeg begynner med SimCity. For det kommer snart ut på kanalen min. For snart får jeg ny PC-en min. Det blir så bra, ja. Ok, så. Tror vi bare klikker der. Og så tar vi full screen. Sånn. Der er på Y8. Bare søk på Y8. Og så. Vi skal starte en ny game. Sånn. Og sånn. Det er bare sånn opplæring i starten. Så dra veier rundt, og så lærer du å ta hus. Sånn. Ja. Sånn. Og sånn. Og så setter vi jobbdings der, som lager strøm. Og så sånn. Så begynner egentlig folk å flytte inn. Dere ser ikke her, skjønner jeg sånn. Dårlig kamera. Men når jeg får den nye PC-en, som sagt, skal det bli mye bedre. Ok, så vi må inn med politistasjonen. Og vi må inn med brandstasjonen. Skal vi se, jeg vil ha den. Vi kan ta den der, her borte. Hvis jeg ser ut, bare der. Blir det, og så tar vi, jeg tror vi bare går på den der rutenett-dings-dangs. Nei, det er sånn firkantige boble. Jeg vet ikke om det heter rutenett, eller hva det heter. I hvert fall, veien går rundt sånn her i firkanter. Jeg vet brannstasjonen mangler strøm, men er det noe litt rolig da. Du, dere, snart er Halloween, yay! Jeg holder på å lage ordnet til Halloween-spesial på Minecraft. Fordi jeg tenker det kommer. Jeg tenker jeg lager det av Minecraft i år. Og kanskje det neste år, så da. Ja, finner på noen andre ting. Så. Det bruker veldig mye penger. Du ser ikke det, dessverre. Men jeg har 2.800.000. 14-15-16. Jeg tjener ca. 1000 per sekund. Det er ganske lite. Cirka på 2 minutter så har jeg tjent 100.000. Og det er lite. Man får kanskje bygd sånn her, ja. Pittelitt. Hvis jeg tar dit et. Så over vei her. Og så der. Nå kan vi begynne med boligblokket. Her har vi noen boligblokker. De mangler strøm, det vet jeg. Men jeg har en effektiv måte å gjøre det her på. Se, og her skal vi ha boligblokket. Det blir veldig mange. Og her skal vi ha boligblokket. Og her skal vi ha boligblokket. Oi. Oi, men ok. Du kan. Nei, akkurat. Den er koblet til der. Den er koblet til der. Oi, her er min togradert. Det er at man jobber. Og den skal over der. Og den skal over der. Den skal over der. Så her ser du den begynner å flytte inn med, eller lage boligblokket. Det er ganske kult det spillet her. Og her oppe kan vi se det. Det er 1600, jeg går så fort, jeg klarer ikke det. Jeg har en gigantisk dings. En bensinstasjon. Den er veldig stor, og den ligger oppe i bygning. Hva skal vi gjøre nå? Jo, vi må få inn noe mer. Ja, nei, vi trenger ikke flere jobber. Eller vi kan ikke få inn flere jobber. Det her bygningen synes jeg er kul.
Hva er denne slags bygningen egentlig? Like å se litt rundt i byen hva det er for noe. Her er det gigantiske boligblokket, eller blokket. Men det er en kyrskaper, eller hotell, eller noe. Jeg vet ikke. Det er jo i sentrum, sier vi. Og så er det lite hus ved siden. Det er rikingene. De selger husene sine, og så bygger de sånne her svære... Ja, jeg vet ikke hva det heter. Så her er vi byen vår. Ja. Skal vi utvide litt? Ja, vi vil. Ja, så har vi kart her også. Det går der, tror jeg. Her er byen vår. Hva er området vi har å bygge på? Så det er veldig stort. Oi. Her er hus. Rødt er hus. Kan vi se. Her er fabrikker. Vi har ingen fabrikker. Eller? Eller det er vel jobba det egentlig da. Det lysblå er jobba. Politiet tar så lite. Brønnmøter. Ok. Ok, så. Mer hus. Eller boligblokker. Jeg trener bygninger. Nå begynner vi å bli litt blakk her, men... Det burde vel gå ganske fint. Fordi vi tjener... 9000 dollar, 75 kroner. Eller? Jeg vet ikke. Vi tjener jo penger i timen, i hvert fall er det som er poenget. Strøm. Se, det er et hus her, en plass som jeg synes ligner på vårt hus. Ser du, der oppe der til denne huset. Det ligner faktisk litt på høyskolen. Jeg går hjem til å kjøpe highschool. Den er... Der! Nei! Der! Highschool. Og så elementral, og stadion, og gymsal, og flyplass. Jeg har aldri kjøpt den! Jeg har aldri kjøpt... Jeg har aldri kjøpt den der. Fordi... Jeg vet ikke hva det er, men ja. Oi, nå kan vi begynne å bygge fabrikk. Dikk, pakk. Det jeg bruker å gjøre, som er litt smart, det er å rive masse hus. Sånn. Oi, det er skrekkert. Sånn. Der. Riv masse sånne her plastings. Og så har vi fabrikkene inne i byen. Det er smart, fordi... Hvis jeg bygger veien her, det er sånne tindings. De lager, eller finn ting, eller noe der. Jeg vet ikke. Men i hvert fall, hvis jeg tatt igjen her da, med boligblokket. Det funker ikke. Tid å skal bort, og skal ta vei frem dit. Nå da. Det kommer til å, hvis jeg lager en til sånn her firkant, så jeg kan lage to til. Ditt, og ditt, og ditt. Sånn, jeg vet ikke, det er for mye da, men ja. Så setter vi tinnfabrikk, dings, det dupper ditt ting, ja. Og så setter vi sånne her blokker rundt, og noen hus her. Og så setter vi, jeg tror vi setter sånn. Sånn. Nå har vi veldig lite penger, det ser jeg. Så det gikk råd til disse her. Men vi satt denne mellom der, og vi satt denne mellom der. Kan vi i hvert fall begynne å flytte inn her? Sånn.
Hvis dere vil spille det her spillet, så går, så søker dere på Y8, og så tar dere og søker på Epic City 2. Så finner dere det. Finner dere også Epic City 1, da. Eller kan dere finne. De fornyer spillene hele tiden. Nå kan vi snart få Cold Plant, jeg vet ikke. Jeg tror nå. Jeg tror da han er... Ja, jeg tror han er kul deg. Den er... Ja. Hva er det der? Åja, oh, den veranda. Veranda, ja. Hva er det her for noe? Oi. Nå råter jeg veldig mye her. Hvis vi rider da. Det skal jeg ikke ha gjort. Jeg skal rydde det huset, og så satt vi bolig der. Og så satt vi... Oi, her er kopper. Ok, vi satt kopperdings der. Og så tar vi en vei der. Og nå er du i veien. Så vi selter et hus. Ah, vi river også hus her nå. Skal vi se. Knuser den. Der skal den settes. Og der skal den settes. Og der skal de settes. Og så sånn. Så fyller jeg den her nå. Så skal de i prinsippet flytte inn masse folk her. Fordi det er fabrikker i nærheten. Så det betyr jobb i nærheten. Der har du begynt å flytte inn folk. Eller var det der hele tiden? Kan gå til den bare hele tiden. Men i hvert fall, det skal egentlig funke. Vi setter inn en fabrikk der. Så tar vi vei dit, og vi tar vei dit, og vi tar vei dit. Og vi tar vei, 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 og vei. Og så tar vi boligblokket, og boligblokket, eller blokker, her, her. Lurer på hvorfor de ikke går over hele når jeg har sett. Så det blir noen igjen hele tiden. Der, oi, det var hus da. Ja. Jeg får denne huset også, så satt på å bo i sånne her trange leiligheter. Vi tjener 23.000, 70, 90, jeg tror jeg nå. 23.000, jeg tror jeg nå. 90, nei, jeg tror ikke. Vi har 4.288 innbyggere. Det er veldig lite. Det er faktisk like mye som det her jeg bor. King Wilson, det er... And your city, Bullmore, pools, schools and games. Ja vel, vi skal bygge, ok, jeg skal bygge det. Greit. Men jeg kan kjøpe den. Du kan kjøpe den her kuldingsen. Den ser sånn ut. Så satt vi en der. Og så satt vi publikum holdt på det. Sånn. Og sånn, og se, nå begynner jeg å flytte inn folk her, fordi de bor i nærheten av en jobb. Oi. Så det er litt sånn kult. Det er veldig stort i forhold til husene, hadde jeg sett. Tatt vi en tinnfabrikk der, eller tinndings der. Så satt vi masse boligblokker her. Jeg er litt usikker på om det er boligblokket, eller om det er en annen. Kan ikke dere si det? Jeg svarer på det i kommentaret. For jeg er litt usikker. Sånn. Nå begynner denne episoden å bli litt lang, men jeg koser meg sånn. Åh. Ja.
Ska vi kalla detta episoden? Ja, vi gör det. Dessvärre. Så må vi avsluta nu. Och dere synes det var en gøy episode. Trykk liker, abonner på kanalen. Og så ses vi i neste episode som blir i morgen. Yeah! Og beklager at fredagsbonus ble litt sånn forsinket. Men sånn ble det. Ha det bra.